Microsoft er det beste store selskapet å jobbe i, ifølge en ny kåring. Microsoft vant kåringen i sin kategori fordi de viser tro på at det er medarbeiderne som er avgjørende for deres suksess. Det heter det i begrunnelsen fra Great Place to Work. Og du er på plass hos vinneren, reporter Leslie Tangen. Hvordan er stemningen? Ja, hva tror du når man vinner prisen for det beste stedet å arbeide? Nice place to work, så er selvfølgelig stemningen i taket. Kaker så høyt som øyet kan se, helt opp til taket. Det feires. Her står det synlige beviset på at dette er Norges beste arbeidsplass 2013. Microsoft på Lysaker. Her har vi sjefen selv, som står og sikler på kakene. Ja, jeg driver akkurat og lurer på hvem det er som har bakt i det, om hvilke av de ansatte som har stått på i hele natt. Men skulle jo tro at dere har servert nesten kake hver eneste dag, siden dere har fått så mye skussmål, gode skussmål tilbake fra de ansatte? Ja, det handler nok om litt mer enn kaker, men vi er gode til å feire også, det er vi. Så, men fantastisk morsom dag i dag, altså, med det resultatet. Så. Hvorfor tror du at dere har vunnet dette? Jeg tror det handler om at vi setter den enkelte medarbeider i sentrum, og at vi sørger for både at de har stor grad av fleksibilitet, at i forhold til når og hvor de ønsker å jobbe, at de har muligheten til å tilrettelegge både i forhold til arbeid og fritid, men ikke minst også at vi gir de stor tillit, og at det er en etablert sannhet for oss at tillit skal være en viktig parameter. I tillegg så er det mye stolthet. Det er en bra gjeng. Vi er stolte av det vi leverer til markedet, og vi er stolte av arbeidsplassen vår. Vi kan jo høre med han som holdt jeg på å si, står som ansvarlig for at dere har fått denne prisen her. Du er administrerende for Nice Place to Work. Hva var kriteriene for at akkurat Microsoft vant? Det viktigste som vi måler, det er tillit, som Hege er inne på. Og det er relasjonen mellom meg som medarbeider og lederskapet. Så handler det om da rettferdighet og respekt, at det er en opplevelse av det. Stolthet og fellesskap, det er på en måte de kjerneparametrene. Og i tillegg så vurderer vi alle de policyer og praksiser, og hva er det selskapet faktisk gjør for at de skal lykkes. Og det som Microsoft lykkes spesielt på, det er også den opplevelsen at det skal ikke bare være et morsomt sted å jobbe, men så være et great place to work, ikke bare et great place to be. Men der hvor det er vinnere, er det jo selvfølgelig også tapere. Hvor har norsk næringsliv mest å hente for å bli bedre? Det største potensialet som vi ser, det største skille mellom de som er gode og de som har mer utfordringer, det handler veldig mye om lederskap. Generelt så ser vi at stolthet og fellesskap, det kan kanskje være bra også på tross av en leder av og til, men det er virkelig ofte en relasjon mellom leder og medarbeider, om det er på kommunikasjon, utviklingsmuligheter, det å bli sett som person, men også det å bli stilt krav til, og det er forventninger. Det er noe vi ser som mange ledere har utfordringer i forhold til. Det er ikke så lenge siden du trådte inn i rollen her. Hva er det viktigste for deg når du satte og fikk hovedansvaret for Microsoft? Nei, det aller viktigste var å virkelig videreføre en veldig sterk kultur, og så selvfølgelig utvikle den til neste nivå. Da. Og så gikk vi jo inn da i kategorien for store selskaper i fjor, i forhold til Great Place to Work-undersøkelsen. Vi fikk en andreplass, og vi sa ifra tydelig, neste år skal vi ha førsteplassen, og så har vi jobbet da jevnt og trutt. Og så tror jeg det handler etter hvert ikke bare om de store linjene, det handler om de detaljene som de ansatte opplever i hverdagen. Det at vi har månedlige 1-til-1-samtaler med alle medarbeiderne i selskapet, det er en investering, men det er en investering som virkelig også lønner seg. Det kommer ofte tilbake igjen at folk gjerne vil bli sett. Er det der vi har mye å hente? Det er veldig lederskap. Det handler mye om å bli sett. Og i forhold til oppfølging 1-til-1, som de gjør i Microsoft hver måned, så sikrer de jo nettopp det at den enkelte kan bli sett på en god måte. Og det er noe med å også ha systemer og orden som tar vare på det gjennom året, som gjør det lettere å være en god leder. Så det er noe av det viktige som vi ser. Ja. Takk skal dere for at dere var med oss, og gratulerer med prisen. Jo, tusen takk. Takk for det. Så da er det bare å si gratulerer med dagen til Microsoft. Hvis det kunne smake, så kan vi godt ta med en hjem. Hvis du ikke er raskt å svare, så tar jeg biten selv. Jeg vet ikke hva ta du sier. Ta med en til meg og Leslie, vær så snill. Tusen takk til dere hos Microsoft.